På Lillehammer Vannskiklubb denne uken tilbyr de vannsprutuke. Så har vi 60 unger til sammen på besøk med, for å lære vannski. De skal bli trygge på vannet, så de er også med ut i små seilbåter, robåter, motorbåter. Det er sammen med Redningsselskapet. Disse to ukene er veldig populære. De blir gjerne påmeldt og fulltegnet tidlig på sommeren. Det vi er mest opptatt av er jo sikkerhet på vannet. Vi vil at de skal bli trygge. De skal føle seg trygge i alle situasjoner i forhold til vann, enten det er lek eller om det er alvor. Hvilken aldersgruppe er det mest ettertraktet her denne uka som har vært? De er fra 9 til 15 år. Og hvor lenge har dette foregått på Lillehammer? Hvor lenge har du hatt denne slike uke her? Vi har hatt vannsprut i mellom 10 og 15 år. Det har vært like populært fra dag 1. Det blir akkurat det samme neste år også? Det blir akkurat det samme neste år. Hva er det dere har å tilby av det moroet her nå fremover da? Moro, altså sånn klubben generelt. Vi holder på med masse forskjellige aktiviteter i tillegg til vannski. Vi har jo, som du ser på filmen ellers, at vi har airchair, og vi har kneeboard og wakeboard hvis det er ønskelig. Moroa er egentlig medlemmer som har stått for selv, fordi vi er en åpen klubb for alle. Vi må ikke være medlemmer heller, men vi tilbyr billigere kjøring for medlemmer.